Men de som jeg ikke kommer foruten om, det er jo foreldrene mine, som har støttet meg i alle årene, og jeg har to. Jeg har to brødre som har vært skiløpere, som har vært veldig viktige for meg, i hvert fall etter 2011, som har satsa og... Så klart, Thomas og Even har vært viktige for meg, at de har vært aktive med meg. Det har... Ja, hva skal jeg si, hjulpet meg med motivasjon etter det jeg følte etter 2011 var på en måte det største jeg kunne oppleve som skiløper. Da, så klarte jeg på en måte gjennom dem å finne motivasjon til å satse videre som skiløper. Så... Men når jeg først sitter her i dag, så må jeg jo si at det hadde vært et eventyr. Det hadde vært et eventyr, egentlig. Jeg hadde... Tøft å gi seg, men samtidig så føles det godt. Så, ja, det er det jeg tror det er det jeg sier første gangen. Ja.